Historier fra Bibelen. Adam og Eva. Dette er Adam. Hei, hei. Og dette er Eva. Hei. Som var de første mennesker på jorden. De levde i Edens hage, som var et vakkert sted. Og de hadde alt de trengte. Adam og Eva tok seg av dyrene, og de kunne spise av alle trær i hagen, unntatt ett. Dette var treet som ga kunnskap om godt og ondt, og Gud ba dem om å ikke spise av dette treet. Det var mange dyr i hagen, men slangen var den slueste av alle de ville dyrene Gud hadde skapt. En dag møtte slangen kvinnen, og han sa: «Hei, Eva! Har Gud sagt at dere ikke må spise av noen av disse trærne i hagen?» Eva sa at Gud hadde gitt dem lov til å spise frukt av alle trærne, unntatt det som sto i midten av hagen. For Gud har sagt: «Dere må ikke spise, ikke engang røre treet, for da vil dere dø.» «Ja, stemmer ikke.» «Dere vil ikke dø», sa slangen. «Gud vet at med en gang dere spiser det, da vil dere bli som Gud. Dere vil forstå hva som er godt og ondt.» Nå fikk kvinnen se at treet var godt å spise av, og en lyst for øyet. Og hun ønsket innsikten det ville gi, så hun tok av frukten og spiste. Hun gav også til Adam, og han spiste også. Da ble deres øyne åpnet, og de skjønte de var nakne. De flettet sammen fikenblader og bandt dem om livet. I den svale kveldsbrisen hørte Adam og Eva at Gud gikk omkring i hagen, og de gjemte seg for Herren blant trærne. Men Herren ropte på Adam: «Hvor er du?» Adam svarte: «Jeg hørte deg, lyden av deg i hagen, og ble redd for jeg er naken, og jeg gjemte meg.» «Hvem fortalte deg at du er naken?» sa Gud. «Har du spist av treet jeg forbød deg å spise av?» Adam sa: «Kvinnen som du ga meg frukten, og jeg spiste.» Gud spurte: «Eva, hva har du gjort?» «Slangen narret meg», svarte hun, «og jeg spiste.» Da straffet Gud slangen med at den fra da av skulle krype på magen. Han fortalte Eva at hun ville lide gjennom livet. Og til Adam sa han: «Fordi du lyttet til Eva og ikke var lydig mot meg, vil du oppleve mange vanskeligheter gjennom livet. Du vil måtte jobbe hardt for å få mat, for du ble skapt av støv, og til støv skal du vende tilbake.» Gud lagde klær av skinn til mannen og kvinnen, og han sa at Adam og Eva ikke lenger kunne bo i Edens hage på grunn av deres synd, så han sendte dem ut av hagen og stengte den igjen.